Hvis dere noen gang har lurt på hvorfor flua lander på maten din, hvis du for eksempel sitter på verandaen og spiser vafler med syltetøy en sommerdag, så det rett og slett fordi at flua har tunga si under føttene. Så den går på maten din for å smake om det noe den har lyst til å spise. Og så det faktisk også sånn at det aller første dyret som var ute i verdensrommet, som vi mennesker sendte ut i verdensrommet, det var faktisk en flue. Det litt morsomt å tenke på.